Da vi på vei til Sjusjøen og Rømåsen. Der skal vi campe I 10 dager, jeg og broderen. Vi kopierer samme plan som I fjor. For det funket egentlig ganske bra. Så vi kompliserer ikke, vi copy-paster og prøver å gjøre det enda. Optimalisere det vi tok lærdom fra I fjor, så det sånn man gjør fremskritt. Så nå vi på snart på Gardermoen, jeg har bare et timme igjen. Men vi skal holde dere opp på det. Det tyngre enn jeg trodde jeg skulle stå. Det egentlig ikke. Hvor skåler da? Det på en kjøkkenøye. Ja, kjøp på her. Jeg vil vite at det står to skåler oppe til høyre her. Nei, det her. Hva du skal spise til frokost da? Der det deilige havregrynsgrøt. Havregrøt, det går. Så du går for en glutenfri variant, så det noe grunn til det? Ja, litt lettere for magen min. Og kanskje din også. Ja. Håper vi. Så, og så det som positivt på glutenfri havregrøt, som jeg fant ut. Den koker fortere. Så den blir fortere ferdig. Hva digg å ha på havregrøten da? Smør og ost. Så litt, egentlig litt blåbær sånn, men da har vi ikke det. Oi, det var så nærme, ja. Jævlig kjøper å komme oss ut da. Ja, det så jævlig kaldt ut. Med snøkanoner på. Men vi må bare... Da vi en time ute på ski I 2019-20-sesongen. Hvordan føles det? Det jævlig deilig å ha snø under beina. Ja. Vi har... ja. Forsvunnet en time, så skal det gå to timer til. Det blir helt greit. Ja. Nå at jeg synes det bare deilig å gå ut på snø her, så blir det I senga etterpå å slappe av sånn. Da det ikke så vondt å trashe tre timer her nå. Så det skal gå helt fint. På jobb igjen. Så, hva det du skal gjøre? Nei, jeg fikk jo litt sånn... Jeg hørte du trengte lett, legehjelp. Fikk litt lett betennelse I tåa etter en klasse. Betennelse, litt blå tå. Så for at det ikke skal bli noe mer problem utover vinteren, så tar vi tak I... Da tar vi det tak I nå. Men du vet at jeg mester for å fikse blå tå. Ja, så jeg kan prøve å filme at du ordner den. Ja, viktig. Og vi har selvfølgelig fått tips av lege allerede, da. Så det sagt. Rense litt. Kan du se? Nei, klorhexidin. Gjør det rent og pent. Det heldig som å ha en snill lillebror som hjelper deg med dette her. Ja. Det kunne vært du så fått vekk en konkurrent der nå. Ja. Ta tå litt ned. Litt sånn, ja. Da vil jeg legge en god kake.
litt sånn desinfiseringsmiddel, slik at det ikke skal bli noe mer buss. Her skal ikke komme opp tanken. Litt bomull på toppen. Ja. Og så sparsteip. Ja, da blir det bra. For øvrig så gikk jeg med denne patenten her i dag morges, så det... Holdt igjen da. Det holdt seg veldig fin den, altså. Det, her fikk, det problemet her fikk jeg rett før VM i Seefeld. Eller, jeg fikk det i Klingenthal. Det problemet startet i Trondheim. Dro seg med til Klingenthal, og var helt jævlig etter Klingenthal. Da var det bare 2 uker igjen til VM. Så var det sånn, var det tå som skulle ødelegge VM. Nice. Dette blir bra det da. Så nå gjør det for å teipe meg opp nå, så skal vi bort på Sjusjøen treningssenter og... Bort til Martin. Bort til Martin, ja. Nå skal vi kjøre... Skelettvekt skal bøye litt nå. Og så skal vi ha knebøy. Og så nå... Sprett, tenker jeg. Ja. Kort og effektivt. Ja. Kjør på. Taco. Det er en favoritt. Det er... Den er på topplista. Den er det. Jeg sier ærlig innrømme det. Sånn. Så er det taco. Vi har en liten twist. Vi skal ha litt ris og litt sånn stash som en brandfakkel. Folk vil kanskje ikke kalle det taco, men... Taco kan tilberedes akkurat sånn som man ønsker. Så vi legger den diskusjonen død. Ja. Men sånn i forhold til ellers på sesongen da, hvordan spiser du på den samlingen her i forhold til en, ja... En hjemme? Ja, jeg tenker på sånn i forhold til når du har mer hoppfokus da, kanskje. Nå er du på lang samling. Det er jo på en måte kanskje den eneste tiden av, av året faktisk vi trener 20 timer langrenn i løpet av en uke, og da består kostholdet vårt av mer mat. Og litt mer carbs. Da er broren din glad. Da blir broren din glad. Så egentlig er det bare nok mat. Nok og god og sunn mat. Med grøt om morgenen, og så har vi egentlig lunsjen rett etter at vi kommer tilbake. Og da er det jo også rett i seng, så det blir... To lunsjer mellom første og andre økt, og så er det middag, og så er det kveldsmåltid. Og da er middagen nå taco, med litt ris og stash. Og så er det kornmåltid i kveld, og så intervall i morgen. Slik at vi vet at lagerne er fulle når vi setter i gang på økta i morgen.
Driver du og setter sammen vloggen? Jeg holder på å se gjennom hva vi har filmet hittil. Ja. Og prøver å luke vekk det vi ikke trenger å ha med, og prøver å finne de gode gullkornene. Du prøver å gjøre det litt jevnt, så ikke får alt og så mye vann over huden når jeg er ferdig på sammen. Ja. Jeg har mer enn nok tid nå. Ja, jeg har det. Men da drar jeg til Hamar. Gjør det. Skal fikse litt utstyr, jeg. Ta med deg kamera og vise dem litt hva annet du holder på med. Vi får se om jeg tar med dere helt inn der det skjer, men det jeg skal er i hvert fall ned og fikse litt hopputstyr i Hamar, og så får vi se hvordan det funker til uka når det skal testes. Da kan jeg gi en oppdatering etter det testes. Testet. Så ha det, bror. Ha det. Kjør forsiktig. Da skal jeg ta bilen og humpe ned til Hamar. Ja, da har vi gått 3 timer klassisk i løpet igjen, og jeg kjenner at jeg er ikke noen klassisk løper. Jeg er så jævlig gående i de jævla armene. Så du da, du klarte å glemme underholdningen i dag på økta. Ja, fikk ikke hørt på podcasten med Jan Thomas og Tørnqvist. Da ble det en lang 3 timer. Ja, jeg fant noe god musikk ut der etterhvert. Litt sånn der hard, tøff beat, så jeg klarte å komme meg gjennom. Så nå er klokka 9, og vi skal hjem og sove, spise lunsj, og så hvile litt mer, og så spise middag, og så hvile litt mer, og så hoppe i seng, og så er det en ny dag i morgen. Så vi er ikke stort mer enn det, ass. God morgen! Ja, hallo! Der ja. Gimbalen og alt er på plass. Er vi klare? Jeg er klar. Klokka er 5:05. Jeg er ute på ski om 5 minutter. Og klokka er 6. Og vi skal gå en time. Det skal bare egentlig være en sjukt lett økt. Det er bare egentlig sånn her forberedende økt til intervallet i morgen. Vi skal altså ha... Vi skal også ha power og en time jogg i kveld, så i dag er det egentlig bare å pleie kroppen. Og så blir det hard dag i morgen, og så siste langtur. Kjør økt. Kjør økt, og hva er det ut i samlingen? Det var deilig føre, skarpt og fint. Det var 4-5 minus i lufta. Og ja, nå er klokka 8, og vi skal spise litt lunsj. Eller frokost nummer 2, hva det vi vil kalle det. Så nei, det var en veldig bra økt. Du så sterk ut. Du så også sterk ut. Jeg følte meg veldig bra. Så nå kan jeg ikke bare vinteren starte. Jeg er klar. Ja. Du har en god lunsj, da. Takk. God morgen! Hei! Hei, du der! Hvor skal du nå? Nå skal vi ut på ski. Ja, vi skal på ekt. Du ser bra ut. Ja, takk. Du ser ikke så verst ut. Er du opplagt? Jeg er våken og klar for å gå på ski. Ja. Så får vi se om vi har noe juice igjen. Det har jo vært en uke nå. Så... Jeg har vært der i 9 dager. Skal vi komme opp til Bjelland? Oi, jeg mistet hansken. Åh!
Åh, oh, deilig. Nei, det ikke deilig, for da kan vi bygge mye skitt og skrapping. Sjefen dukket opp på Sjusjø nå. Nå vi klare. Nå blir det sesongen. Når sesongen nærmer seg, da dukker jeg alltid opp. Det bra. Man vet at kvalitetssikker at det ikke er krisestemning her. Det bra. Mm. Nå er vi ferdig med intervall, siste økta på samlingen. Ja. Var det bra? Ferdig med banan nå. Ja. Nei, det ble intervall i dag. Det var bra. 6x6, du kjørte litt kortere. Og så, ja. Fint føre, knirker under skia, det digg. Da, det sånn kussamoføre. Ja, det kussamoføre, kunstner og kaldt og tørt. Så da har vi fått godt, vært der i 11 dager. Tror jeg. På tide å komme seg hjem. Ja. Og du må komme deg til Trysil. Jeg skal til Trysil, og må jo følge opp alle gutta. Har du noen spredt over hele Sør-Norge, så må vi passe på gutta. Jeg kjører land og strand, passer på. Jeg kjører rundt og er nave, så passer på at de gutta er friske og raske og veldig positivt tilbake. Ja, det er bra. Når en privat samling etter Rivers som er på Sjusjøen og er gjennomført, så er det godt å høre. Og så holder dere friske gutter, det er viktig fremover. Skal vi gjøre. Da ses vi. Da sier vi sånn. Ja. Da sier vi sånn. Skal vi komme oss hjem? Ja.